Jeg godtar ikke avrattvisan døm. Jeg godtar ikke rattvisan døm. Og det er bare etter Guds kriterium, og det kjenner jeg. Faksens døm eller faksens mening, han har fløyt ja. Hetta falski som glabbont fylgjer meinar svartalui og Anne Jesu Mettebell og Jekvan Frøyksson Devils høtt til helvetes av brøya vegi, og som ikkje vil høyra munnar avværingar møte tog. Det gjev vi opp. Det som ikkje tåler eit fra meg om det gjev vi opp. Det kunne bare heva det så godt. Men tar man lust etter det her, så ja, det gjør jeg. Det gjør jeg nekvev. Jeg har gjort nok av det. Det løser vannvirring, og det er det som jeg hava om det. Det er det som låt hei om syndene som Jack fyrir seg og Sodom og Gomorra. Han sa rattvisa sval plavaist av det fra dag til dags. Det er løytig av myklun av frett etter det. Heldig du til å være groteskt og i møte tog, men ikke heldig det å være rævlig groteskt det som gong fyrir seg, enda nu samøver. Hev du mer sorg om mine frett og mine videon enn hva det hever om samøver, og det er det eneste du vil uttale deg om. Så er det djävulrenter. Ikke undalltid du er djävulrenter. Fylgjer etter meinar svarta lui og brøya veie. Gjemma kraft. Kraft får jeg fra hadden av. Jeg får en ikke fra der. Ja. Og når man snakker om møgnihøyts høpe og sammenheng, møgnihøyt, og jeg vet at hva er det pastor av? Pastor av Jesu Kristi møgnihøyt. Er pastor av Jesu Kristi kyrkjo? Hva er kyrkjo er to pastor av? Jeg er pastor av her som de fleste er jo. Det er 18 jokken alltid være, og kyrkjan, hun er et gammalt skjagg, nå er et gammalt hus, gammalt skjagg. Kyrkjan, folka kyrkjan. Hva er vi Jesu Kristi kyrkjo? Så sier jeg det, ja, men jeg har sett som det ikke må løyde. Folk er ferdig ut, det var ikke stående sitt egne. Og var det han og han. Og det var en husmålet inn av Gliveron. Og det for fyller. Og så er det hatt og det ganger ikke for alle. Baptistene tar for den klandras nu, og bla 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 bla. Kan ikke gjøre vi. Det er ikke bedre at ha en pikkelutla sånne rattlærende sånne måneder at vi røgnen surdodje. Bare vi som nekker folk som kan telja er i håndene. Varst du hva eklesia merker? Det griske ordet eklesia som vi tøya samkomma. Varst du hva det er for en samkomma? Ja, det er veldig lust å definere i 17.6. Kom ut fra i middeltøymen og være etskilt. Og jeg skal være ferdig til at de skal være sine munner døtter. Det merker a called out assembly. En utvalg. En som kallet ut ur. En saunar som kallet skilter ur. En urskilter. Og kallar saunar. Som skilter seg bort ur soppene. Ikke blanda seg ui. Vi er ui heimen, og vi er vittnesborder, men vi er ikke vittnesborder ved at være bare mitt i gråa massan. Nå vi skulle skille oss på rus, halde okken og rønse okken, og ta vi bedre førfyrer.
at tjene herren frukt, og vi styrke og vi kraft. Tog at vi er ikke heft, vi er ikke stort av preste og av falskene. Hva helte falske? Hva helte falske? Det er alle til det. Hva helte falske? Det er alle til den meningen som står i føringen. Hva helte det nå? Hva sier det nå? Hva sier det? Det sier det her. Så må jeg fære at lea meg. Men så har du slett ikke handlet rett fra byrjan, ja. Du handlar rett fra byrjan av vi at finne det av at god vil og gjøre det, og sier hva du gjør det, og til tog, og grunntjava fyrir tog. Så det som sutja det, og skilja det, og virksmeta det, og være sett fri fra likten. Og det som ble vi at hokse om, hva sier noe falsk? Det er øktast ikke god. Og jeg heldur fylgja det honom. De fylgja fjöldene til å gjøre ilt, som det stender i 5. Mosebok. Det er tusen sluker som fylgjer fjöldene til å gjøre ilt. Tog at de er gripen av mannøkta. Jeg skal nekveldig være frujur, fullstendig. Jeg skal nekveldig ikke til et brittlopp eller en felste atter, og i løyven hon, å være frujur. Enn jeg føler meg til aller fjerneste. Bonnan av familie og att. Det er skøyte ja. Kjør, nå sier du, det er skøyte du ja. Og tar din familie og att ser det, så brekker det bare en. Det er langt å rekke, men det vet du vel. Og det legger ikke pett i oi. Jeg vil angang til råkna vi, jeg bjerger øynene til øyneste av tøymon. Kvoi? Tu Jesus har langt sagt meg det. At en profeter er ikke utan høyur, undan til i sin egen heimsteg. Han sier nestu søtte om Jesus fer ut etter hun til alt sier han svekur. Og så fer det ut etter hun, alt sier du svekur. Og det er alle han inn. Og han sier brøver vil ikke trygg på han, stender i Johannes 6. Ikke for en 18 han var opprysende alt det her, byrja å sødja synder og at ombrøytast. Nå så jeg legger ikke i soppene. Kunne øye til soppo, kunne dantast og dantast og til soppo, akkurat om du vilja. Jeg har grøy og ting og teg fra deg i 8. Og vet akkurat hva stand, og vet akkurat hva det hent. Og vet akkurat munna kaus, og jeg må halde av fra munna kaus, ikke så vel.